Hvem var det der? Var det Hank? Hank von Helvete, ja. Bare at han ble knust når vi holdt på å styre om øret. Telefonen knuste Hank. Hvis du tar den ene delen der. Den lille? Det armen hennes og mikrofon, så kan du ta overkroppen hennes. Tror du at det mikrofon? Ja, vet du det? Så du tar... Big wheels keep on turning. Hei, du kan ta... Nei, du tar foten du, som har dotte i to deler under deg. Jeg har stor kuk. Ja, nei, skal vi bare spise den? Ja, jeg har. Ja, jeg har jo stått siden i fjor da, det er jo på tide at jeg skal lage noen nye sammen nå. Vet du ikke at jeg har hatt andre tenner, eller? Nå vet jeg det. Ja. Er vi i fyllinga, eller? Nei, noen har bare litt sånne... Jeg ikke den som gjekker en øl med tenner, liksom. Nei. Da bare ryker jeg. Men det tror jeg en egen rase folk skjønner jeg, tenker jeg. Det er jo som egentlig er proff å spise på. Det var litt tørr. Men den var jo fin, da. Nå ser jeg at den ringer deg. Ja, den gjør det. Hva? Det greier å se, Tabo. Da, ser du det her? Ja. Som har... Litt hårant og svette. Ja. Det området her. Jeg kan kjenne igjen på. Nei, jeg er ganske fornøyd egentlig med at det ble noe sånn glitteraktig i det røde på buksene hennes her. Litt så tydelig på kameraet, men... Er det noe drøgrelatert vits med at det er noen pepperkake? For han kunne det absolutt vært det, ja. Mye pepper. Men nå ser man pepper, gjør man ikke, ikke sant for pepper. Er det kakekke? Nei, jeg var litt heller. Det er ikke svensk. Det er sånn østlanding-greie å si pepper. Om middag vi ikke nevner. Nå spiser jeg mikken. Nei, det er jo metall i seg selv. Har du lyst på høvdet? Kan du knekke av det? Nei. Nei. Jeg synes du fortsatt skal knekke med to. Blir tatt. Det blir litt mye å spise hele Hank på en dag. Ja, du må ha med hjem til Jonas da. Ja. Pluss at det er noe med det at... Selv om han nå har gjort en innsats og gått mye ned i vekt, så ville det også i dag vært ganske tungt å spise hele Hank. Nå først ble du snakket med... Se da, nå gikk det på meg også, fader. Men gammel medis, nå er det. Jeg trodde først når du snakket med ned i vekt, så tenkte jeg, det er ikke Jonas som snakker om nå, for da ble jeg begynt å bli alvorlig bekymret. Nei, han hadde jo klart på en dag om det hadde gått helt. Han var forsvinning. Hadde ikke vært så mye kjøtt der. Nei. Men skal vi... Når jeg er på podcast og sånn, så er det sånn... Nå for Guds skyld ikke spise noe, for folk hater gomle og sånne lyder. Jeg sliter ikke noe med det i det hele tatt, men det viser at det er en del av befolkningen som sliter veldig med det. Hva... Håper man å oppnå da med, altså. Men så hva kan man gjøre da? Folk kan jo ikke slutte å spise. Nei. En ting er, hvis når du hjelper podcast og sånt, så det å spise mens du lager det, det er en uting. Men hvis du setter rundt et matbord, så må det jo være noe det, til å... Nå filmer jo vi jo. Ja, men det her er sånn... Det her er jo å spise et pepperkakefilm. Det handler jo om da, det. Da var premissen her lagt. Ja. Ja. Altså, hvis vi ikke hadde skulle ha spist den her og bare suttet og snakket, så hadde vi spist den lær og ikke gjort noe poeng ut av at vi spiste pepperkake. Det hadde vært dritkult, men jeg skjønner. Ja, men det hadde vært også irriterende. Så podcastet burde ha spise warnings? Og så må du ha fuktig nok munn, så du ikke får sånn der du blir sånn tørr. Ja, men jeg driter i alt det der. Åh, så heldig du er. Ja. Ja, det er plutselig sånn. Bare du hadde hatt bedre fiksjon, så hadde du fått 1 million subscribers. Ja, det hadde vært noe av meg. Hør på Fenris, han smatter ikke. Ja, men du er jo kjendis, da teller det jo ingenting som teller da. Jeg vet ikke. Du kunne ha suttet i et mørkt rom og viska uten at noen hørte hva du sa, og du hadde blitt populær. Så var jeg blitt mer populær da, for da hadde black metal-segmentet tatt. Men du måtte da ha et sånt stearinlys ved siden av deg, som blaffra litt av og til. En blaffer? Mhm. Det kommer av prompingen, så på. Den er dokumentaren. Er vi ferdig? Ja. Oi. Altså, jeg smaker at du klipper håret, så synd.